velkommen til en ny vlogg av kanalen min. Nå er jeg i Norge. På en liten, aldri så liten ferie, fordi vi hadde brått ikke skole på nesten en uke. Så da bare YOLO, jeg drar til Norge. Jeg kom jo sent i går, eller i natt. Og hunden min har holdt meg våken hele natt, eller han ligger jo i senga mi, og så går han ut, så går han inn og ut og inn og ut hele tiden. Og det har gjort sånn at jeg våknet flere ganger og sånt. Og i dag så våknet jeg klokka 11:15 da. Og jeg hadde satt vekkerklokka mi på 9:30, fordi jeg skal til Oslo. Så nå er jeg ganske stresset, men jeg har fått pappa til å kjøre meg til toget. Nå, om ikke så lenge, nå bare overfører ting til dataen. For å frigjøre plass på minnekorten og sånt nå, fordi i dag skal jeg møte Sunniva og Anna. Og vi skal filme en sånn video til kanalene. Det var for meg og Sunniva, for vi har noen videoer å filme. Og så skal vi drive med noe sånt. Ja, det er jobb da, jobb. Så det blir sikkert koselig. Så nå pakker jeg alle tingene, og det er så mye man trenger for å filme alt kamerautstyr og sånt. Så ja, jeg tenkte at dere kunne følge meg i dag. Det er sikkert koselig. Det husker jeg å blogge. Snakkes vi senere. Hei Ole, du er med på vloggen. Nå har du filmet med den, ja. Jeg er med mobilen. Sånn. Og her flytter vi sofaen, fordi... Så nå skal vi filme. Så nå er vi på Nordic og filmer. Nei, jeg finner ikke. Finner hipster Sunniva og gravide meg. Men skal du komme opp igjen? Vi må ha en navle da. Så, navle. Så vi har drevet å filme ut masse videoer som kommer på kanalen til meg og Sunniva. Og nå filmer vi noe som hittil er hemmelig. Så dere kan jo gjette under kommentarfeltet hva vi driver med. Så og etterpå så skal jeg dra hjem igjen når vi er ferdig med dette her. Og så skal jeg spise med, fordi jeg har egentlig ikke spist noe normalt i dag. Annet enn pepperkaker og sjokolade som jeg har spidt ut igjen, så... Så etterpå så tror jeg det blir makkeren! Ja. Det blir rett hjem til middag nå. Yeah. Yeah, se på fin skjegget. Så nå er jeg hjemme igjen, og etter en ikke så veldig lang dag i Oslo egentlig, fordi jeg forsov meg jo, og jeg tenkte egentlig at jeg kunne ha en god tid, og kanskje kikke litt i en butikk eller sånt først, selv om jeg ikke har penger nok til å shoppe og sånt nå. Jeg får snart lønning igjen, men nå har jeg så mye jeg må fikse, jeg må kjøpe en ny harddisk, fordi den jeg har nå er helt full, så nå kan jeg ikke redigere noen andre ordentlige videoer. Så jeg må kjøpe meg det, og det koster sånn 800-900 kroner. Åh, det er så kjipt det. Men jeg har jo noen penger fra YouTube, så jeg får bruke de pengene. Og så må jeg fikse kameraet mitt i jul, og så skal jeg til YouTube-bord i jul. Og ja. Og så bor jeg alene, så. Det er masse utgifter, og så har jeg fått en til stor regning nå. Sånn strømregninger som kommer veldig sjeldent i året. Og det er en del, det er sånn 800 danske kroner som blir sånn 1000 norske eller noe. Så det er kjipt, men nødvendig, så sånn er studentlifet. Ikke flytt hjemmefra, nei da. Det er digg også, sånt. Men nå er jeg jo hjemme her i my girl room, for å si det sånn. I hvert fall i dag så fikk vi da filmet en del videoer, og spiste oss så kvalme på masse godteri. Altså jeg har ikke spist ordentlig godteri på 2 uker, men jeg har sikkert sagt det flere ganger. Her er det. Uansett, det er en grunn til, altså jeg ville bare bli sunn og sånt. Eller egentlig var målet til å bli sunnere, og brått så ble jeg helt sunn faktisk. Jeg lagde grønn smoothie, og så gjør det fortsatt da, det er bare unntatt i dag og i går. I går så reiste jeg jo, og da blir jeg alltid sånn... Jeg blir liksom, når man reiser så koster mat så mye, så er godteri så billig, så bare kjøper masse dritt. Bare fordi man reiser lenge, og det er kjipt, så... Nei, men nå skal jeg starte å bli sunnere igjen, for å si det sånn. Målet er bare å bli sunnere, fordi... Ja, jeg trener, og jeg vil ikke så mye mer til tannlegen enn det jeg allerede har vært. Jeg var liksom 5 ganger hos tannlegen nå i høst.
Og så var jeg for å si det sånn, jeg skal til tannlegen igjen rett før jul, så det gleder jeg meg. Så mye ikke til. Så ja, og forresten, folkens, når det gjelder jul, så ja, det blir julkalender i år igjen. Ah! Så jeg har drevet å lage sånn intro til hele julkalenderen min, så jeg gleder meg veldig til det, for den blir veldig sånn søt og kort da. Saks, digg. Så ja, det blir julkalender. Det betyr at det kommer en ny video hver dag fra 1. til 24. desember. Å, jeg gleder meg. Jeg vet at dere også gleder dere. Liksom, ny video i 24 dager strekt, det er sånn. Ja, det er masse filmjobb foran meg da, så derfor må jeg i hvert fall også ha en ny harddisk nå. For jeg skal filme masse, så ja. Det er heldigvis, hva er det for noe? 2 uker til 1. desember, så jeg har litt grann tid på meg til å gjøre litt sånn forarbeid. Og så en annen ting, folkens. Gå og sjekk ut bloggen min. Jeg prøver å blogge hver dag i hvert fall. Noen ganger så blogger jeg 3 ganger om dagen, noen ganger 1. Og så, sånn som i går for eksempel, når jeg reiste, så hadde jeg ikke tid til å blogge det hele tatt, men det skjønner dere kanskje. Siden da var jeg bare på fly og hadde ikke internett sånt hele dagen. Men jeg går og sjekker den ut. Det er emmapraten.blog.no. Link er i infoboksen, sammen med navnet på hvor dere finner meg på alle sosiale medier. Så nå vet jeg ikke om jeg skal fortsette med bloggen her. Jeg vet ikke om den blir så lang, egentlig. Det var liksom ikke så mye klipp fra Oslo. Så ja. Nå skal jeg bare slappe av. Mamma sa, jeg vil ha jordbær og melk i kjøleskapet. Jeg bare, det er liksom det beste hvis ikke dere har smakt. Og bare skjære opp jordbær, ikke sant? Putt i en skål, og så tar du sukker over, og så melk. Åh, det er fantastisk godt. Det er så godt, så det frister veldig å spise det nå. Men så er det litt sånn, kanskje jeg skal spare til i morgen, så kan jeg spise en stor porsjon med det i morgen. Åh, det er så godt! Så ja. Nå skal jeg... Jeg kan jo ikke redigere noe sånt nå, siden jeg ikke har noe plass på harddisken. Så det er jo bare kjempeflott. Hva skal jeg gjøre for noe nå da? Jeg får bare se på TV. Herregud, jeg har ikke sett på... Åh, jeg kan se på NRK-TV. Herregud, jeg er bare helt merkelig nå. Liksom. Det er sånn der norsk jord, norsk mat, norsk TV. Faktisk TV. Så det blir deilig. Kanskje jeg skal... Jeg tror jeg vlogger litt grann til på denne kvelden her, og så avslutter jeg etterpå. Yay! Nå skal jeg ta og legge meg, og i morgen så skal jeg være med søsteren min. Vi skal ha en liten tur inn til byen, og så på kvelden så skal jeg ha venner på besøk. Så ja, i sted så jeg bare på TV med mamma og pappa og slapp da. Så det var veldig deilig, og nå gleder jeg meg til å sove. Fryser, og det er så deilig. Åh, deilig i senga her. Så nå sier jeg bare natta, og over og ut, og husk å gi denne videoen her en thumbs up. Om dere likte denne og vil ha flere vlogger, dere kan også kommentere under infoboksen nå. Nei, i kommentarfeltet, om dere vil ha det. Så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det!